Panelet presenteres av Lyko, Coprix og Akademiet. På lørdag så er det premiere på Kompani Lauritzen, der dere skal få se hvordan jeg og Vegard klarer å overleve militæret. Vi har ikke sett noe av det enda, men nå skal vi få se noen av de første klippene. Det er bare å brace yourself, som de sier i Amerika, eller England. Hvilken skostørrelse har du? 45,5. 45,5, ja. Hvor gammel er du? 34. Og et halvt? Jeg skjønte ikke den vitsen. Skjønner du ikke? Jeg lurer ikke, tror jeg da. Synes det var litt rolig. Er det løytnant? Er det disse i etuiet? Hva lærte vi sted nummer 13? Løytnant, rekrutt 13 lurer på om dette ligger i dette etuiet. Prøv å se. Nydelig. Takk. Jeg blir skikkelig stresset, liksom. Jeg skulle ønske at jeg liksom, synes du hadde litt mer motivasjon i kroppen. Jeg er allerede sånn. Å, fy faen, liksom, hva er det jeg har sagt ja til? Nå er det mye. Herregud. Det er ikke noe synd på meg, Morten. Jo, det er jo synd på deg. Det er jo ikke det. Hva gjør jeg nå? Det du skal gjøre er å skjerpe deg ditt ned. Slutt å sitte her og puste under bjørka. 12.42. Jeg fikk sting etter en og annen runde. Se, nå kommer han. Kom her, nå kommer han. Etter å ha løpt de to siste rundene sammen, drar Harm fra Hulsker på oppløpet. Hulsker fikk smellen fordi Harm tok den. Hvordan var det å se det her? Det var helt grusomt. Jeg synes ikke det er så jævlig. Ja, men det er fordi du er vant til å se på deg selv på TV hele tiden. Jeg gjør ikke jeg det. Jeg ser jo ikke på meg selv på TV hele tiden. Du ser på liksom alle episoden av Love Island og Senkveld og sånt. Jeg ser jo ikke på noen ting. Jeg står ikke i noen ting når det gjelder meg. Men dette her er jo bare fryktelig søtt. Det er jo dumt at det er et plexiglass her nå. For når jeg så deg gråte, så fikk jeg bare lyst til å kose på deg. For dette er jo veldig, du er jo veldig søt der du gråter. Og det skal sies til dere som ser på at dere kan fort tenke sånn, gråter han etter å ha pakket ut en bag? Han gråter etter å ha hoppet ut fra en båt, gått i 100 timer, blitt fortalt at han er verdiløs, stresset rundt, og man tenker sånn, ja, men jeg er jo vant til å spise McFlurry og kose meg på Instagram. Det var en hard overgang.